Mange av oss som kristne, vi ble opptatt av kulturstøttesaken i Klepp kommune. Og kommunestyret vedtok, for de som kanskje ikke husker det, før jul, at utøvelsen av konservativ kristendom, den fikk ikke kulturstøtte på dette bedehuset på Klepp. Og bedehuset ønsket å bli stående for tradisjonelle kjønns- og familieordninger. Hva tanker gjør du deg om hele den saken? Ja, altså jeg husker jo ikke detaljene jeg like godt som dere gjør sånn på selve saken og innholdet. Og det er opp til hver kommune å bestemme hvilke regler du har for støtte. Men jeg er veldig opptatt av likebehandling i disse sammenhengene. Og at når vi har religionsfrihet, så må det også slå ut i at vi ikke forsøker å strømlinjeforme religionenes innhold eller hvordan det praktiseres. Jeg kan være uenig i den typen livssyn. Jeg mener at man skal være åpen, aksepterende, og jeg mener vi er kommet så langt i vårt samfunn at homofilt samliv er helt greit, helt fint. Kjærligheten er det viktigste. Kjærligheten til barna sine. Men jeg mener at vi må tåle at det er folk som mener å gjøre noe annet og bruke sånne straffemekanismer, så lenge det ikke går over den grensen at det på en måte blir diskriminerende hatsk mot andre. Sant? Det er en viktig greie at du må passe på. Altså sånn, og det er det ingenting i den saken som tilsier at det var. Men at man kan ha et aktivitet og i den både vise sitt opprinnelige, altså sitt syn på familien, og at man kan si at det er de som får være medlemmer av et trossamfunn, det tror jeg man må ha aksept for innenfor religionsfriheten i Norge. Tror du vi som ønsker å forkynne Bibelens ståsted rundt dette med kjønn og ekteskap, kan få begrensninger fra staten i fremtiden? I hvert fall ikke hvis vi skal lede den, for vi mener jo at det skal være... Jeg vil forsøke å overbevise deg i min dialog om at jeg mener at du tolker Bibelen feil, og at det er lite inkluderende i forhold til hvordan samlivet er. Jeg skjønner beskyttelsen i gamle dager, jeg skjønner det, men Bibelen må også tolkes i et kulturperspektiv. Men jeg mener likevel at vi ikke skal drive med sånne straffesanksjoner i form av å ta fra pengestøtte eller annet, så lenge man ikke driver med aktivitet som er skadelig for andre. Og det er jo for eksempel konverteringsterapi, sant? Altså, som kan være skadelig for de som blir utsatt for det. Men at man må respektere at folk har en annen tro, og derfor tro på andre samfunnsnormer, tro på og tolker Bibelen på en annen måte, det tror jeg vi skal ha aksept for. Og det mener jeg mener vi går for langt i... vi bruker offentlige midler som en sånn meningspoliti, på en måte som ikke er riktig. Da. Ja, og det blir jo på en måte kanskje en slags straffeordning når bedehuset som samler i bygden, sant, samler masse ungdommer en fredagskveld og holder de på en måte under rus og holder de under andre ting, at de ikke skal få statsstøtte. Det er jo på en måte kanskje en slags straffeordning. Dette var vel en kommunal støtte da, som kommunen. Og det er litt avhengig av, hvis kommunen gir til et tilsvarende tiltak som ikke har det, så er det sånn. Men det er ikke sikkert, men hvis kommunen ikke gir penger til den type samlinger i det hele tatt, så er det jo ikke det, sant? Altså, det må man jo bare se, men kommunen må drive likebehandling. Ja.